Så ishockey, et skaderammet stjernen I alvorlig poengnød, tok imot byrival Komet I kveld, og det ble nok en lang aften for vertene I Østfold Derby. Stjernens duskedame gjør sitt for å fyre opp stemningen når stjernen tar imot Komet til Østfold Derby I Stjernehallen. Men hjemmelaget har problemer med å følge opp innsatsen på isen. Etter en målløs første periode får hjemmefansen mer å erge seg over. For etter drøye 12 minutter utnytter Matti Kaipanen en retur og gjør 1-0 til Komet. Et skaderammet stjernelag sliter på egen is, og etter 7 minutter I tredje periode øker Jesper Hol til 2-0. 5 minutter senere gjør samme mann sitt andre mål for kvelden og fastsetter sluttresultatet til 3-0 til Komet.